enorme summer. 1200 milliarder kroner. Men likevel vonde kutt og brutte løfter. Nasjonal transportplan utfordrer de som vil ha makt, og de som har den nå. Og regjeringen forsøker å bremse pengeflommen. Men hvordan gjør du det når du er avhengig av han her? Jeg vil heller sitte forrest i det toget og gønne på. Ja, Fremskrittspartiet og Bård Hoksrud vil gønne på. Derfor blir det ikke noe flertall på Stortinget som står bak regjeringens langtidsplan for bygging av vei og bane, Nasjonal transportplan for 2022-2033. Det er klart etter at transportkomiteen har avgitt sin innstilling, og alle partiene dermed har bestemt seg for hva de vil. Men du er likevel fornøyd, Helge Orten fra Høyre, komiteleder. Hva er det du er fornøyd med? Ja, for det første så får vi nå gjennom en nasjonal transportplan for å behandle den i Stortinget, som det er ganske bred tilslutning til hovedtrekket i nasjonal transportplan og til hovedramma. Så riktig nok, FRP har en helt annen ramme, etter vår oppfatning helt urealistisk ramme, så det på en måte er helt umulig egentlig å komme frem til noe sånn omforent forlik på det. Men like fullt så synes jeg at vi er et bredt flertall som slutter seg til hovedtrekka, hovedramma, og sånn sett så gir det en grad av stabilitet i årene som kommer da. Men for å få gjennomført denne planen, hvis regjeringen som sitter nå vil gjennomføre den, så er du avhengig av FRP, som du vil fortsette å samarbeide med hvis det blir borgerlig flertall ved valget. For det følger jo ikke en krone med denne planen. Det må bevilges i statsbudsjettet år for år med FRP. Og du var inne på det. Hva er det de vil? Nei, altså de legger jo en mye høyere ramme. 400 milliarder på toppen av dette her, mener vi er helt urealistisk. Men så er vi jo klart da, i 2017, når vi satt sammen og forhandlet ferdig et resultat, så klarte vi å få til en NTP innenfor rimelighetens grense og innenfor en fornuftig ramme. Vi har doblet samferdselsbudsjettet de siste årene, så gjør at utgangspunktet for denne NTP-en er en helt annen enn det var for 4-8 år siden. Sikkert at vi startet på et helt annet utgangsnivå. Det gjør jo at vi mener at vi kan ikke ha samme veksten nå fremover som det vi har hatt så langt. Sånn at det vil være en viss utflating, men fremdeles en realvekst i NTP, og vi trenger at vi setter vi oss ned sammen, og vi har et borgerlig flertall, så skal vi da jo klare å lande dette på en god måte, samme måte som vi har gjennomført nå 16 budsjett sammen. Men FRP, de lover nå at etter pandemien så blir kravene beintøffe, og sitter du og avlyser politikken deres da? Nei, men jeg tror alle må ta innover seg realismen og det handlingsrommet som vil være der fremover. Og derfor så tenker jeg at vi har jo klart å både bli enige om budsjett. Det er 16. nå som vi skal behandle i Stortinget, men vi ikke har for lenge. Vi har laget en NTP før, som har en rimelig fornuftig opptrappingsplan, og jeg tenker at det klarer vi igjen om vi skulle få muligheten til det i neste periode. Ja, men spørsmålet er da, er du villig til å gå utover den rammen på 1200 milliarder for å bli enig med FRP? For de krever noe annet. Ja, det er jo helt umulig å gå opp på 400 milliarder ekstra, for det vil ikke være handlingsrom til. 100 milliarder da? Nei, det er umulig å begynne å diskutere det på det nivået der nå. Jeg tenker at det som er viktig å si, at jeg tror 1200 milliarder og rundt det nivået der, er det jo et bredt flertall for i Stortinget, en bred tilslutning til i Stortinget. Og jeg tror at vi må ligge rundt det nivået der, skal vi klare å ha en fornuftig opptrapping og en realistisk ramme fremover. Men det er FRP, du må søke flertall også, selv om flertallet er der, men et annet sted. Ja, vi jobber jo ut fra en borgerlig allianse og et borgerlig flertall, og håper vi skal få til det ved neste valg, og slik sett så er vi forberedt på å sette oss ned og finne en enighet også omkring samferdselsprosjektet. Lykke til. Sverre Myrli, medlem av transportkomiteen fra Arbeiderpartiet. I morges har vi hørt at dere er redde for at regjeringens utbyggingsprosjekter nå blir så store at det bare er store utenlandske entreprenører som kan gjennomføre dem. Hva er det dette kan føre til? Ja, først så vil jeg si at når vi skal bruke så mye penger som vi skal gjøre på samferdsel i årene som kommer, så må vi sørge for at vi får igjen mer enn selve brua som skal bygges, eller tunnelen som skal bygges. Vi må bruke samferdselsinvesteringene til å styrke norsk næringsliv, norske bedrifter med norske lønns- og arbeidsvilkår. Vi har en veldig dyktig bygg- og anleggsnæring i Norge. Da må vi ruste dem slik at de får oppdrag. Det som skjer nå er at regjeringen lager samferdselsprosjektene så gigantiske, enorme, opp i 10 milliarder kroner. Resultatet av det er at norske bedrifter ikke er i stand til å legge inn anbud. Det er rett og slett for store prosjekter. Vi ville heller ha delt opp prosjektet, hatt dialog med næringen, hatt dialog med fagbevegelsen, sørget for at vi nå får igjen norske arbeidsplasser for de enorme investeringene vi skal bruke de nærmeste årene. Martin?
Altså det, utgangspunktet så er det jo slik at norske leverandører og norske entreprenører er konkurransedyktige og vinner fram i dette her markedet. Og så er det jo riktig som Sverre Myrli sier at det er noen få kontrakter som blir av en viss størrelse fordi prosjektene er store. Og det er av og til vanskelig å unngå det, rett og slett fordi skal vi bygge mer sammenhengende og en del av prosjektene er jo ganske store, for eksempel fjordkryssingsprosjektet og annet, så gjør at du må på en måte opp i en viss kontraktstørrelse, og det gjør jo at du vil få noen store kontrakter. Jeg tror jo norske entreprenører vil kunne være i stand til å være med på det litt større kontrakten, for det er ikke bare beløpet det snakker om, det handler også om risiko, og det tenker jeg at det vi har gjort på samferdselssektoren, blant annet med å involvere entreprenøren tidligere i planleggingsprosessen, gjerne kan ta ned risikoen, har jo åpnet opp det markedet for flere. Da. Men hva viser tallene i dag da? Hvor stor andel av pengene til vei og bane går til utlendinger? Ja, altså, nå har jeg bare tall fra 2019, og da viser jo at hovedtyngden er norske entreprenører og norske leverandører. Det, I antall milliarder? Jeg har ikke akkurat milliardtallet, men i prosent har jeg i alle fall at i 2019 så var det 91% av Statens vegvesens kontrakter da, som på over 100 millioner så gikk til norske. Men vi har ikke oppdatert et tall for 2020, men uansett så viser det at det er en veldig stor andel norske leveranser. Og man er jo for så vidt enig med Myrli i at vi skal jo hele tiden jobbe for å utvikle norske entreprenørmarkedet og norske leverandører og bidra til det, slik at vi må ha et mangfold. Men noen store kontrakter vil det uansett være i det norske markedet. Da Arbeiderpartiet det rødgrønne laget transportplanen i 2013, så ville dere, sitat, gjøre det mer attraktivt for utenlandske entreprenører å etablere prosjektorganisasjoner i Norge. Og så dro samferdselsminister Marit Arnstad på frieferd i Tyskland for å lokke utenlandske entreprenører til Norge. Men nå blåser vinden en annen vei, og det er Norge først. Ja, det må du nesten høre med Marit Arnstad om. Det er i hvert fall ikke noe vi bør gjøre nå. Nå er situasjonen helt annerledes. Det er i hvert fall ledig kapasitet i norsk anleggsbransje. Og et veldig nærliggende eksempel er jo Sotra-sambanden utenfor Bergen, som nå skal bygges. Det er et prosjekt til 10 milliarder kroner. Det er så enormt at ingen norske entreprenører er med nå i siste delen av konkurransen for å vinne det anbudet. Det står mellom tre entreprenører. Alle tre er store internasjonale konserner. Det er jo fullstendig galskap at vi skal bruke 10 milliarder, og så er ingen norske entreprenører i stand til å legge inn anbud. Vi burde jo ha delt det inn i kanskje tre anbud på 3-4 milliarder som fortsatt har store kontrakter, og da vet vi at norske entreprenører med norske lønns- og arbeidsvilkår, med lærlinger som tar helse, miljø og sikkerhet på alvor, som er okay med i samfunnsdugnaden, da kunne de være med og vinne i de anbudene. De er nå utelukket. Kort til det, hvorfor ikke brekke opp et 10 milliarder kroners anbudorden? Det er jo ikke noe, hverken veiingeniører eller annet, men altså det handler noe om å bygge ut prosjekter helhetlig og sammenhengende. Og så er jo en stor del av det prosjektet er jo en bru, blant annet. Ikke sant? Altså, jeg regner med at vi kan ikke bygge hele og halve tunneler og bruer, sånn at det går en grense for hva vi kan dele opp. Men poenget er jo at det går fint an å finne enkelteksempel på prosjekter som går til utenlandske entreprenører. Jeg tenker at totalt sett så må vi jo kunne akseptere at det finnes noen utenlandske entreprenører som vinner konkurranse i Norge. Norske bedrifter reiser ut og vinner kontrakter også. Og men hovedtyngden er at det norske leverandører, norske entreprenører er konkurransedyktige og vinner fram i det norske markedet. Ok. Jeg sa i starten at dette også er en fortelling om vonde kutt og brutte løfter, og da regjeringen tidligere i år varslet at planen for Intercity, den enorme jernbaneutbyggingen på Østlandet, måtte kuttes kraftig, og da innrømmet et brutt løfte, så sa du, Sverre Myrli, at dette var tidenes løftebrudd. Og du sa til Aftenposten, det skal bygges dobbeltspor til Lillehammer, Porsgrunn og Halden. Hvor mye penger har Arbeiderpartiet lagt inn ekstra i planen for å få til det? Det skal bygges til Skien, faktisk. Ja. Skien, Lillehammer, Halden og nå Hønefoss med Ringeriksbanen. Ja. Hvor mye penger har Arbeiderpartiet lagt inn ekstra til dette? Vi har lagt inn 2 milliarder ekstra til videre planlegging av de strekningene. Hvor langt? Hvor mye dobbeltspor får du for det? Det får du ikke mye dobbeltspor for, men du må fortsette planlegging. Vi må fortsette planleggingen gjennom Fredrikstad. Vi må fortsette planleggingen fra Tønsberg gjennom Sandefjord og Larvik, slik at målsettingen om dobbeltsporutbyggingen står ved lag. Men når du sier at dette er tidenes løftebrudd, og så legger dere nesten ikke
inn en ekstra krone til da? Ja, og 2 milliarder er penger det også. Hvor mye mangler dere for å fullføre det man lovet da? Ja, det er noe enormt. Jeg tror det kan kanskje Horten svare mer på, men jeg tror vi har stilt spørsmål til departementet, og det er noe sånn som 170 milliarder kroner som gjenstår for å bygge ferdig intercity-utbyggingen. Ja, nå ligger det jo en del i NTP da. Jo, men når du sier at det mangler mange titals milliarder for å gjøre det ferdig, og det må vi bla opp i årene som kommer, så ambisjonen må fortsatt være intercity-utbyggingen på Østlandet, men ingen klarer å trylle 50-100 milliarder opp av hatten natta over. Vi er også opptatt av å ha en realistisk nasjonal transportplan. Men dette er en transportplan fram til 2033, og du blar opp 2 milliarder ekstra etter at du sier at det er tidens løftebrudd. Det henger vel ikke på greip? Jo, det henger på greip, for vi skal fortsette planleggingen utover, og så skal vi revidere planen om 4 år, og da er forhåpentligvis nye strekninger gjennom Fredrikstad, gjennom Sandefjord, Larvik, Hamar, andre steder på Intercity-trianglet, som nå egentlig har blitt 4 strekninger, forhåpentligvis ferdig planlagt, så vi kan fortsette utbyggingen. Men du blir vel med på dette løftebruddet når du ikke legger inn penger til det du klager på? Ja, vi legger inn mer penger til planlegging, men jeg har heller ikke masse titals milliarder til å bygge Intercity. Altså, jeg tror vi må ta realiteten innover oss. Vi har hatt, dessverre så koster disse jernbaneprosjektene veldig dyr. Det gjør at vi ikke klarer å oppfylle den ambisjonen som ligger i dagens NTP. Det har vi tatt innover oss i den nåværende NTP-en, og så legger vi vekt på tilbudsforbedringer, kryssningsspor og andre ting for å få et best mulig tilbud til folk raskest mulig. Det må være viktig. Men når Sverre Myrli legger 2 milliarder på bordet, så blir jo ikke det noe satsing. Og i tillegg så skal det også bygge Nord-Norge-banen, så det blir en ganske krevende øvelse for Arbeiderpartiet. Der ligger ingen penger i første perioden, i hvert fall. Takk for praten. Dere reiser dere.